Hei, jeg heter Hanne Tyrmer. Jeg 48 år gammel, gift med Borgar Flåten. Jeg stiller til valg som sentralstyremedlem i KrF og håper der å være med og lage en god helsepolitikk for KrF. Jeg ganske ny som politiker og ble oppringt i forbindelse med kommunevalget i 2007 fordi jeg har vært aktiv i Notodden menighet og i arbeid med menighetsblad. Jeg ble veldig glad for å bli spurt, og når jeg først kom inn i politikken så har jeg lyst til å bruke tid og krefter og har derfor kommet inn både i KrF Kvinner og i fylkesstyret i Telemark. Jeg synes det er veldig artig å være KrF-politiker fordi vi har så mange gode saker.